Hallo folkens, velkommen til FK Music Vlog. Første FK Music Vlog i 2021. Nå er det lenge siden. Jeg har holdt på FK Music Vlog, så første gangen i år. Og så jeg har lyst til å gjerne vise dere mitt DJ setup som jeg har i leiligheten. Og i leiligheten, det står rett foran meg, så ja, så du skal få vise dere da. For jeg kjøpte sånn jo, da starter vi da. Så det vi kommer, dette er DJ-setupet, setupet mitt. Så det er miksebordet som dere ser der, ikke sant? PC. Spotify-greier på DJ Pro, det programmet som pleier alt å bruke. Hvorfor jeg har Spotify på, så jeg er liksom jeg har ikke så lyst til å ha det bort hvis det kommer sånn grått tekst om migrate den DJ Pro, så ikke gjør det. Da mister du Spotify, ikke sant? Så da valgte jeg å ha Spotify-en, så er liksom det er en knapp her jeg kan begynne å skru på hvis jeg har lyst til å velge noen av mine spillelister, ikke sant? Det er mye bra musikk på Spotify, vet du. Hva for? Jeg har en favorittspilleliste som jeg elsker mest av å høre på. Skal vi se. Det er liksom vanskelig å se på spillelistene da, vet du. Hvorfor ikke den der? Tror jeg er litt lenger ned da. Det er liksom, det er veldig kult det miksebordet kan gjøre da. Og så er det liksom det her kan man vri på. Og så denne her, det er et scratch mellom å bytte mellom låter. Og så det er liksom det på DJ-mixen også var vanlig som med to dekk på hver når man DJ-er liksom. Så jeg har kjøpt en DJ-koffert for lenge siden, men jeg fikk det inn i begynnelsen av nyåret på 2021, ikke sant? Så det er liksom her, det er sånn et lite hull om dere ikke klarer å se. Jeg skal bare ta av litt lys her. Sånn, her er litt lys. Det er sånn hull oppi her. Så har jeg lader til PC-en, ikke sant? Så jeg alltid bruker PC-en der på spillejobber. Og så under her så har jeg sånne stativ under her. Litt av noe kabler under også. Og så her er den en høyttaler som jeg fikk i julaften fra verdens snilleste pappa, som jeg fikk da i julene sånn i 2019, tenker jeg. Da fikk jeg den høyttaleren der. Det er sånn JBL, veldig bra lyd. Det er sånn diskolyd. Det er sånn den er sånn skikkelig sånn disco-lys som man spiller av låter da. Så jeg elsker høyttaleren. Den er veldig bra kvalitetlig på. Så jeg har ikke så lyst til å teste det helt enda, men for det enda. Men det kommer til å bli mer sånn DJ direkte sendinger etter hvert. Og så jeg tror det var alt.
Så om dere likte om dere liker denne videoen, så denne videoen er min DJ-setup. Kom med en lik-knapp om du liker det. Gjerne kommenter om du lyst til å si noe. Så bare si tusen, tusen takk for at dere så på, folkens. Ha en riktig god mandag. Peace out, everybody.